Hun har vært borte fra rampelyset en liten stund, men nå er hun her igjen. Ta godt imot Edel Hammersmark Jervan. Hjertelig velkommen, Edel. Aller først, rullestol, hva har skjedd? Det jeg gidder å si om den saken, det er at jeg har skaffet meg nå et pseudonym. Ja. Som jeg skriver under, for jeg har begynt med litt smalere litteratur på en måte. Pseudonym er veldig vanlig blant forfattere. Siste nå har jeg hørt om Jon Esbø, hva kaller han seg? Tom Johansen? Hva den rørebøtta der driver med, det bryr jeg meg langt opp i rassetappen om, vet du hvor det er? Sånn cirka, ja. Ja, for jeg har lagt inn en del godt arbeid inn i dette pseudonymet. Så jeg skriver nå som en alenemor som er kraftig handikappa med navn Camilla Collett. Du har valgt Camilla Collett som pseudonym? Ja. Du vet hvem Camilla Collett er? Boka jeg har skrivet heter da Daskeladden og de litt for gode hjelperne, og er en samling med homoeventyr for folk mellom 3 og 5 år. Og dem har jeg samlet da rundt om i hele landet ved hjelp av denne rullestolen. Triller meg rundt. Akkurat sjangeren homoeventyr for barn mellom 3 og 5 år er jo rimelig smal. Og dette med likestillingsminister Solveig Horne i FRP sa at hun ikke ville ha disse homoeventyrene. Er det lese. Det som er grunnen til det? Så var det sånn at Daskeladden satt hjemme ved grua og var kåt. Så han dro ut i skeven og bygde seg båt. Den kunne gå både til lands og til vanns og i lufta, og på veien plukket han opp alle skruller og ladyboys han så. Så fløy han til Kongsgården og dro på seg dongen, og så feid han over både prinsen og kongen. Ok, og dette er, dette et eksempel på ting du har funnet ved å rulle rundt i rullestolen din? Ja, akkurat dette her har jeg fått fra to karer nede i Moss, som heter Asbjørnsen og Homo. Ja. Men så er det neste da eventyret går sånn. Så var det gang en prins som satt på en ert. Fakta med den karen var at den ble opphisset av lukta til sin egen fjett. Så jo mer han fjettet feis og prompa, jo mer følte han behov for noe hardt i rumpa. Dette er fakta. Denne historien er sann. Så rallende homo var han. Yes. Da føler jeg vi har et inntrykk av hva slags tekster den nye boka di handler om. Men du mener altså at dette egner seg for barn mellom, hva var det du sa, 3 og 5 år, stemmer? Herregud, som du graver og gnåler og tøsser på deg som en annen homsetass. Er du homo? Er det vanlig? Ja, nei, jeg er ikke homo. Nei, bra, da passer det jo greit med eventyr om han programlederen som leder program nummer 100. Han fikk kjørt seg etter showet, og dæven dundre. Han endte nemlig på nachspiel med Edelmor, og Edel dro han buksa og la han på et bord. Og jeg skal si det, programlederen sperret opp Eva. Når han mor viste frem den halvmeter lange klitten sin, som han da senere fikk kjørt opp i redden. Det er flotte greier. Da takker vi for at du kom på besøk til oss, Edel Hammersmark Jervan. Takk også for at du kom, som programlederen sa, etter 3,5 timer med klitt i revet. Okay. Det er bare å ringe, hvis du vil. Takk for oss.